President. Høyre nedsatte et eget eiendomsrettsutvalg etter valget i 2009, og dette utvalget skulle se på rammevilkårene for privat eiendomsrett og lokal selvråderett i Norge. Og dette representantforslaget som vi nå har til behandling, er et av resultatene til dette arbeidet og til de grunnleggende verdier vi fra Høyres side mener må ligge til grunn for en god samfunnsutvikling. Nemlig både at den private eiendomsretten blir ivaretatt på en god måte, og at beslutninger tas nærmest mulig den enkelte innbygger og deres lokalsamfunn. Om noen måneder så er det lokal- og fylkestingsvalg, og vi arbeider i alle partier med å få gode kandidater til valglistene våre. Og dessverre så opplever mange lokalpolitikere og lokalsamfunn at råderetten over viktige beslutninger, som blant annet arealdisponeringer, overtas av statlige myndigheter, og at handlingsrommet til lokalpolitikerne og dermed motivet for å engasjere seg blir snevret inn. Jeg deler representanten Olemic Thommessen sin bekymring for at regjeringen ikke tar denne problemstillingen på tilstrekkelig alvor. Jeg har selv ved flere anledninger besøkt både kommuner og enkeltbedrifter i forbindelse med disse spørsmålene, og det er all mulig grunn til bekymring. Fra Høyres side så tror vi at nærhet til beslutninger og kunnskap om lokale forhold er viktig for å få fram den gode politikken og de robuste løsningene. Vi tror at statlige myndigheter i dag bruker alt for store ressurser, og dette er skattebetalernes penger, på å detaljstyre lokalsamfunn og avgjørelser som burde ligge på et kommunalt folkevalgt nivå. Og disse ressursene mener vi kan med fordel benyttes til andre gode formål. Og i tillegg til ressursene som brukes innenfor offentlige myndigheter, kommer det som privatpersoner og bedrifter må bruke av tid og søknadsskjema og andre dokumenter og kapital i disse prosessene. Enkelte områder av landet har store arealer som er vernet av ulike grunner, og mye av potensialet for verdiskaping og bosetting i Distrikts-Norge ligger nettopp i muligheten til å utnytte sine naturverdier på den ene eller andre måten. Og jeg håper derfor at forslagene som dreier seg om å be regjeringen om å lage en egen strategi for næringsutvikling i kommuner med store verneområder får flertall. For at vern skal ha lokal tilslutning er det viktig at også levebrød blir ivaretatt. Og fra Høyres side så er vi alltid på jakt etter de gode løsningene hvor vern kan kombineres med bruk. Og Børge Brende har blitt nevnt tidligere i debatten, og var det noen som tok til orde for nettopp det å verne og kombinere vern og bruk, så var det blant annet denne statsråden fra Høyre.